Naustdal-Gjengdal verneområde er et aktivt område i fire kommuner. Naustdal-Gjengdal landskapsverneområde er et variert naturområde som strekker seg over de fire kommunene Gloppen, Jølster, Førde og Naustdal. Verneområdet går fra om lag 60 meter over havet ved Bremsvatnet og helt opp til 1572 meter over havet på Botnafjellet. Området strekker seg fra Gloppen i Nordfjord til kommunene Naustdal, Jølster og Førde i Sunnfjord. Området er preget av frodige daler med støler og kulturlandskap, med breer og fjell, fiskevatn, fosser og elver. Naturområdet ble vernet ved kongelig resolusjon 9. januar 2009. Dette for å ta vare på landskapet og hindre inngrep for å bevare området urørt med villmarkspreg. Jeg heter Håkon Myrvang og jeg er leder for styret i Naustdal-Gjengdal landskapsvernområde. Og styret i landskapsvernområdet er forvaltningsstyresmakt for bruken av dette området som vi ser nå i bakkant av oss. Dette området er vernet fordi det er veldig urørt natur, og det er veldig et av de få områdene som vi har igjen her i Sør-Norge nå som har en urørt natur, der du har disse flotte elvadeltene, stølsmiljøene og det landskapet vi har her. Det landskapet her det er skapt av at det er brukt av folk som har husdyr i området og har beiting i hele området her. Så det synes vi er kjempeflott at grunneigeren engasjerer seg for å legge til rette for beite også i fremtiden. Verdien av et landskapsvernområde det er egentlig avhengig av hvor mange folk som bruker området, hvor mange folk som liker området. Så vi prøver å legge til rette sånn at vi får reiseliv og turisme også inn i landskapsvernområdet. Selv om motorisert ferdsel er uønsket i området, er friluftsliv, jakt og fiske for det meste lov, uten noe spesielt vern av dyreliv, fisk eller planter. Fri ferdsel og hausting av bær og sopp gjør området til et spennende turområde. Fjellområdet er brukt aktivt til friluftsliv året rundt. Merka stier fører inn i området, og det er lett tilgjengelig for både mosjonister og erfarne turfolk. Jeg er spurt om å uttale meg litt om Gjengdal-Naustdal-området. Og det gjør jeg gjerne med bakgrunn i at jeg både har vært en aktiv turgåer i området i mange år, og har jobbet med friluftsliv på folkehøyskole i 25 år, og har brukt området mye. Det er kanskje noe av det som er flott med dette området, at det har både kvaliteter for familiefolket, og det har kvaliteter for de som vil gå litt lengre turer, og som er litt mer erfarne turgåere. I utgangspunktet så er jeg opptatt av at lokalbefolkningen skal ta vare på det naturen som de har i nærmiljøet. Men så viser det seg det at ulike økonomiske interesser gjør at en jobber seg lenger og lenger og lenger og lenger inn. Og det er grunnen til at jeg synes det er bra at overordnet myndighet nå har vernet området sånn at vi sikrer det fremover. Jeg har brukt området siden jeg var liten. Nå er ikke dette her det nærmeste fjellområdet jeg bruker, men hvert år så er jeg inne i landskapsvernområdet på tur. De senere årene så har jeg masse unger, små unger, og da er det greit å ha lette turmuligheter, godt opparbeidte stier, og det finner jeg i Naustdal-Gjengedal landskapsvernområdet. Landskapsvernområdet er nesten 10% av Jølster kommune. Og det er et viktig utfartsområde, det er et viktig friluftsområde, men det er også et veldig viktig beiteområde for de som driver småfenæring i Jølster. Jeg tror Jølster kommune har nesten 4000 sauer og lamp som blir sleppt inn i Naustdal-Gjengedal landskapsvernområdet årlig. Midt inne i verneområdet i vakre omgivnader ligger Longvasshytta, som er en selvbetjent DNT-hytte. Dette er en svært god overnattingsplass i området. Vi har 20
senge. Vi har rikelig madrasse på hemsen og en sofa. Selvbetjeningshytte er da en hytte der det er litt proviant, te, kaffe. Og her er da kokemuligheter. Og denne hytta har da faktisk innlagt vatten. Hytta er åpen for alle som trivs å gå her oppe i landskapsvernområdet. Alle er like velkomne. Den mest brukte ruta er jo oppe fra Jølster, men også mange som kommer fra Sandane, Lengdal. Det spesielle kanskje litt med området her er jo de fine dalene som er å gå i. Nå står vi innst inne i Angerdalen i Botnen. Og det blir jo den beste måten fra førdianerne og Førde kommune sin del å komme inn i landskapsvernområdet. Sandfjellet som vi har bak her, mye brukt. Men det går også en sti inn til Botnavatnet rett der inne, som mange kjenner. Da kommer du inn helt i grensa til verneområdet. Og det er vel der vi fra Førde kjenner området best da, og kan komme inn i verneområdet. Og så har vi forskjellige grader av vern. Dette her er et landskapsvernområde, så har vi jo nasjonalpark som er enda sterkere vern da, og har enda strengere retningslinjer til det som skal skje i området. Sånn at et landskapsvernområde som dette her er jo en lavere vernegrad, da, hvis vi kan kalle det det. Med sitt varierte fiske- og dyreliv, 11 000 beitedyr og en villreinstamme på over 80 vinterdyr, så er Naustdal-Gjengedal landskapsvernområde et spennende og aktivt område. Den tradisjonelle beitebruken setter sitt preg på landskapet og er en viktig del av bruken. Som verneområde er Naustdal-Gjengedal åpen for alle som vil dyrke friluftsliv i norsk natur og komme nærere den ekte urørte naturen. Med vern sikrer en at også framtidige generasjoner vil kunne oppleve dette området slik som det har vært opplevd i tidligere generasjoner som en naturlig del av fylket vårt.